tilbake til en ny video her på kanalen. I dag så skal vi endelig få vite om det en liten gutt eller en liten jente som baker inn i magen min. Yes. Først og fremst vil jeg bare takke for alle kommentarene vi har fått. Ja. Vi har på den forrige videoen så fikk vi 2000 kommentarer. Jeg tror vi er på 2000. Og alle er bare positive, hvor de sier gratulerer, at vi kommer til å bli bra foreldre, at dere gleder dere så mye til sommeren dere også. Tusen, tusen hjertelig takk. Det er så hyggelig. Vi har lest alle kommentarene. Vi har ikke fått svar på alle. For det hadde tatt veldig lang tid. Men vi har faktisk lest det. Vi har lest og likt de som på en måte dere har gjort litt ekstra innsats i da. Mm. Dere vet hvem dere er. Så hvis dere ønsker å kommentere, kom med utfyllende kommentar, så skal vi faktisk respondere til det. Da pleier vi å svare hvis det er sånne lange kommentarer. Hvis det er bare sånn first, så gidder vi selvfølgelig ikke kommentere på det. I hvert fall, i dag så skal vi teste myter på om det er en guttebaby eller jentebaby som ligger og svulper inni her, for det er jo sånn at når man har levd så lenge som vi i menneskeheten har gjort, ikke sant? Så begynner folk å lage myter, da er det sånn der, ja nei, for jeg kjenner en som hadde jentebaby, og hun hadde sånn mage, så da er det sikkert sånn for alle, ikke sant? Og hun gjorde sånn, og så fant vi ut at det var gutt eller jente, og vi skal faktisk teste en god del myter. Jeg har funnet en del myter på nett som jeg tenkte at vi skulle se om stemmer eller ikke stemmer. Vi begynner jo med å se om det tyder på en gutt eller jente, og så på slutten av denne videoen her, ikke spor fremover enda, men på slutten av videoen så får dere være med oss på ultralyd, hvor vi fikk vite om det var en gutt eller jente. Åh, det var koselig, altså. Dere ser faktisk live footage, fordi jeg spurte fra faktisk når vi fikk vite det. Ja, jeg spurte jordmoren om jeg kunne filme reaksjonen til Sara, fordi vi ville på en måte dele det med dere, og så ville jeg på en måte ha det som minne til meg selv og alle andre rundt oss. Det var veldig koselig. Det var veldig koselig. Ja. Så ikke glem å se hele veien inn i videoen. Ikke glem å gi videoen en tommel opp. Hvis dere liker denne type video, det virker som dere gjør det, men takk for responsen fra forrige video. Veldig bra respons. Veldig, veldig bra. Så vi bare kjører på, som vi pleier å si. Ja, vi ser det altså. Ok, første vann er, ok, men da må du hjelpe meg å svare da, fordi det er ikke alle jeg klarer å svare på, liksom. Ok. Ok, første er, hvis man legger på seg kun på magen, så kan det tyde på at man venter en gutt, men hvis de ekstra kiloene samler seg på hofte og rumpe, venter du en jente. Ok, så hvis det samler seg bak her, så er det jente. Ja, eller hvis det liksom fordeler seg, så er det bare på magen. Hvis jeg kun legger på magen da. Så er det en gutt. Ja. Hva føler du? Akkurat der så tror jeg faktisk du ligger da faktisk mer rundt her. Jeg tror også det, at det bare er foran. Så det betyr gutt. Mm. Det kommer en liten telling her et eller annet sted, folkens. Mm. Så det er en på gutt da. Hår på leggene. Vokser håret på leggene fortere, så er det en gutt i magen. Mens hvis det ikke er noe endring, så er det en jente. Nei, jeg synes ikke det vokser noe fortere. Nei. Jeg synes ikke det vokser noe fortere. Det betyr jente. Så er det 1-1. Ok, 50-50. Ligner magen på en basketball og sitter lavt, blir det en gutt, mens hvis den ligner på en vannmelon og sitter høyt, blir det en jente. Det er sånn det ikke synes bakfra at du er gravid, venter du en gutt. Nei, jeg synes ikke noe bakfra det hele tatt. Jeg synes det ser ut som en basketball, jeg. Så det betyr gutt, da? Så det betyr gutt. For jeg føler at den sitter veldig lavt. Ja, lavt og fotball. Det sitter ut som en vannmelon. Ja, ikke sant? Synes jeg ikke. Så jeg tror vi har et basketball. Basketball. Så det betyr gutt da. Så blir det gutt, ja. Så 2-1 da. Sover du med puten vendt mot nord, blir det gutt. Mens hvis du sover mot sør, blir det jente. Ok, så det er en greie, ja. Vi sover den veien, og det er nord da. Sover vi? Vent da, nå må vi tenke her. Det er nord. Det er nord, ja. Stemmer det. Så det betyr gutt. Er det 3 på gutt og 1 på jente? Er føttene kaldere nå som du er gravid, venter du en gutt hvis det ikke er noen endringer enn en jente? Hva føler du? Jeg har ikke vært noe kald. Nei. Det synes jeg faktisk ikke. Du har ikke tatt på deg ullsokker. Sara har tatt på deg ullsokker og hele bakka. Da betyr det jente, da. Da betyr det jente. 3-2. Yes. Jentene tar innpå. Legger den vordelige faren på seg sammen med deg når du er gravid, venter det en gutt hvis ikke blir det jente? Jeg synes ikke du har lagt på deg. Hvis jeg legger på meg, så er det en gutt, var det det? Ja. Jeg synes heller ikke jeg har lagt på meg. Nei, jente da. Ha, nei. 3-3. 3-3. Har den vordende mormoren grått hår, er det en gutt i vente? Hvis hun ikke har grått hår enda, eller farger håret, blir det en jente. Nei, hva sa jeg nå?
Jeg skal si, har den vordende mormoren grått hår, er det en gutt i vente? Så hvis mamma din har grått hår, så men har den... Men hun farger håret da, så da betyr det jente da? Ja. 4-3 til jentene. Oi. Slipper du unna timene over doskålen tidlig i svangerskapet, kan det tyde på at det er en gutt i vente. Er du derimot veldig kvalm, venter du en jente? Sier jeg jente to ganger? Ja, du sa jente to ganger, ja. Et lite hint der, nei da. Slipper du unna timene over doskålen? Ja, jeg slipper unna. Jeg har jo ikke vært noe kvalm. Nei, du har ikke vært noe kvalm. Så da kan det tyde på en gutt. Tyde på en gutt, ja. 4-4. Okay. 4-4, det er jent. Vokser ikke brystene særlig, ventes en gutt. Er det dramatisk endring, ventes en jente? Jeg synes brystene til Sara har blitt mye større. Jeg synes faktisk det. De har det, så det tyder på en jente da. Det tyder på en jente. 5-4 til jentene. Er hjertelyden under 140 slag i minuttet, skal det tyde på en gutt. Hvis den er over 140, ventes en jente. Husker du da hva det var på ultralyd? Åh, 144 var det ikke da? 136. Var det 136? Så det er under 140, så det kan tyde på en gutt. 5-5. What? Det er likt. Det er likt altså. Har du vondt i hodet under svangerskapet, skal det tyde på en gutt. Hvis ikke, blir det en jente. Du hadde vondt i hodet i går, men du har ikke hatt noe særlig vondt i hodet det siste, eller... Jeg synes ikke at det er det jeg har plaget. Jeg har ikke blitt plaget med det. Ja. Du har slitet nesten med andre ting. Med andre ting. Men det kan tyde på en jente da. Ok, så da er vi på jente. Da er det faktisk 6-5. Det er veldig close. Har det både vordende mor lite eller ingen halsbrann i svangerskapet? Er det en gutt i vente? Er hun dermed plaget av dette? Blir det en... Hvorfor sier jeg jente to ganger? Ja, du gjør faktisk det. Her står det, ok, her står det, har den vordende mor lite eller ingen halsbrann i svangerskapet, er en gutt i vente, er hun dermed plaget av dette, blir det en jente. Det høres som jeg sa jente to ganger, men jeg tror det er vente jeg sier to ganger. Ja, vente og sier jente. Ok, i hvert fall så har jeg vært veldig plaget med halsbrann. Jeg tror kanskje det er det vi har vært plaget mest med, og som har vært mest irriterende, halsbrann og sure oppstøt. Ja, veldig, veldig. Du har det hver eneste dag. Det tyder på en jente. På en jente, ja, ok. 7-5 til jentene. Hev mor i seg fett. Kjøtt. Så ser du hvor hjernen min er. Hev mor i seg kjøtt, potetgull og brus før unnfangelsen. Blir det en gutt? Har hun sunnere, spist mye fisk og grønnsaker? Venter dere en jente. Og kose seg med godteri iblant. Ja, men det er jo helt klart kjøtt, potetgull og brus. Ja. Ja, faktisk. Det var det jeg spiste før unnfangelsen, faktisk. Ja, det var det. Så i oktober, da. Det var det. Da er det... Har du gått rundt da? Ja, da er det... Hvor mye er det da? 7-6 til jentene. Ok. Hvem foreslo barn? Dersom det er den vordelige fars forslag å forsøke å bli gravide, skal det føre til unnfangelse av en gutt? Var det vårende mor sin jeg, så er det en jente på vei. Jeg føler vi var enige. Ja, vi har blitt enige, egentlig. Den der er vanskelig å svare på, men... Nei, der er det likt. Ja, hvis det er likt, så det deles ikke ut av poeng der, tenker jeg. Nei. Det tenker jeg ikke. Vi var enige om det. Man må alltid være enige om det, folkens. Ja. Er mor bekymret under svangerskapet? Ventes en gutt, er hun rolig og avslappet, blir det en jente. Sara er veldig bekymret. Det er vel ikke? Jo, det er du. Du snakker alltid om, oi, jeg kan ikke gjøre det, jeg kan ikke gjøre ditten daten. Nei, jeg synes jeg er rolig. Jeg synes ikke du er rolig. Nei, du tenker veldig mye. Tenk hvor mye jeg sover. Ja, det gjør du. Hun sover veldig mye, men hun tenker veldig mye. Du tenk da, rolig og avslappet, det er jo det jeg er. Jeg synes du er litt bekymret, men ok, greit, hvis det er du som har følt på det. Jeg føler i hvert fall at jeg har vært rolig og avslappet. Ok. Ja. Da sier vi det. Du har vært bekymret. Jeg har også vært veldig bekymret. Det er du som har vært bekymret. Jeg har vært rolig. Det tyder på en jente da, så det er på 8-6. 8-6, ja. Dersom du foretrekker å sove på din venstre side, får du en gutt. Om du helst vil sove på den høyre side, venter du en jente. Du sover alltid den retningen der, så er høyre. For jeg sover mot venstre. Ja, du sover mot høyre. Men det her blir vanskelig, fordi jeg vil helst sove på høyre siden. Men da får jeg lettere sure oppstøtt. Så jeg vil helst sove på den siden. Det er sant. Hvis jeg da svarer høyre eller venstre? Da må vi svare venstre, for det er egentlig det du har lyst til. Nei, da må vi svare høyre.
Ja. Hvis jeg sover den veien. Ja. Ja. Jeg vil helst sove den veien, men jeg kan ikke gjøre det fordi jeg bare ligger og gulper. Mm. Så det er enda en jente, da. Wow, det er bra. 9-6, da. 9-6, ja. Wow, ok. Er hendene dine tørre i graviditeten, får du en gutt? Myke hender betyr jente. Myke hender, du har myke hender som bare deg. Jeg sier det hele tiden, sånn at du er så myk, liksom. Så da er det 10-5 til jente. 10-5 til jente. Oi. Dersom ditt høyre bryst er større enn ditt venstre i svangerskapet, får du en jente. Dersom det venstre er størst. Det er like, jeg synes det er like. Nei, det venstre er størst. Du vet det. Hva føler du? Du føler at venstre er størst? Det venstre er størst, så det betyr gutt da. Ja, det gjør det. 10-7. Begynner å komme seg nå. 10-7. Gutta! Dersom svangerskapet gir deg ekstremt uren hud, kan du forvente å få en jente. Ja, du har det. Uren hud. Ja. Jeg har fått masse kviser. 11-7 til jentene. Dersom du synes at svangerskapet gjør deg klossete i bevegelse, er det sikkert fordi du venter en gutt. Synes det har vært klønt? Ja. Sara mister absolutt alt hun får i hånda. Jeg bare sånn, vær så god, sa jeg. Så bare, hva har jeg lyst til? Så bare, vær så god. Oi, jeg mister alt. Og jeg har snublet i ting, og jeg er veldig klønt. Så det betyr tydeligvis at jeg venter en gutt, da. Ja, venter en gutt. Da er jeg faktisk på 11-8, da. 11-8? Dang! Om du har en stor trang til saltet mat, venter du en gutt? Har du mer lyst på søtsaker? Oi. Jeg tror jeg har mer lyst på salte ting. Ja, du har mer lyst på salte ting, ja. Jeg betyr gutt, da. Oi, 11-9. Ja, da er vi faktisk rundt. Da er vi rundt. Det eneste er morsom er den her. Det er sånn kinesisk fødselskart. Ok. Hvor du tar da alderen til mor, da, som da er 25 år. Mm. Og så tar du måneden for unnfangelse, og det var oktober. 25 år, oktober. Da møtes man på blå, så det betyr gutt, da. Ah. Så det er sånn kart du kan følge, liksom. Ok. Så det var enda en på gutt, da. Interessant, enda en på gutt, ja. 11-10. 11-10. Så det kan tyde på at det ligger en jente i magen, hvis man skal følge gamle kjæringeråd og myter. Mm. Hva trodde du før vi dro på ultralyd? Jente. Du var jente? Mm. Du trodde det var jente. Jeg også trodde det var jente. Nei, du trodde det var gutt. Ja. Du trodde det var gutt. Men jeg vet ikke, fordi alle rundt oss som har barn har gutter. Mm. Så jeg tror jeg bare tenkte liksom, ja, men da får vi også sikkert gutt, hvis du skjønner. Mm, mm. Og så... Nei, vi var veldig blandet, for vi spurte ganske mange, hva tror dere? Det var ganske 50-50. Det aller fleste svarte gutt. Det var mange svarte gutt, ja. Det eneste dere var enige om var at du skulle bli en gamerkid, og det er vi jo enige om. Det er jo alle vi er enige om. Men i hvert fall, 13. januar, var det ikke det? Nei, 10. januar så var vi på ultralyd for å finne ut om du har gutt eller jente i magen. Skal vi bare snurre filmen på det, så får dere vite svaret om vi har en gutt eller jente i magen. Tusen av dere så videoen, og så kommer klippet her. I dag så skal vi på ultralyd. Og jeg gleder og gruer meg. Hva med deg, Sara? Jeg er sånn emosjonelt vrak. Berket, jeg allerede har sovet noen ting. Ja, vi har ikke sovet, så dere, altså, som dere ser, så bare har vi sikkert koset akkurat nå. Drittrøtt. I dag skal vi få vite om alt er bra, for det første. Om alt er bra med babyen vår. Det er så sykt. Det er så rart å si. Også kanskje, så vi får vite om det er en gutt eller jente. Så det er derfor vi filmer i dag. Ja, altså det vi skal finne ut da, er om barna har nakkefall. For det er da man kan finne ut... Om det er noe gærent. Om det er noe gærent, ja, stemmer. Ja. Så vi har vært og kjøpt oss litt mat, fordi jeg er kjempekvalm. Jeg har sjokomelk. Også litt vann. Vi måtte rett i butikken egentlig. Kjøpe noe. Og spise. Så nå skal vi kjøre, og så er vi der veldig, veldig snart. Er du klar, Sara? Nei. Filmer du? Mhm. Skal vi se da? Det er en liten gutt! Herregud! En prins! Tissen stikker opp. Herregud. Så blir det koselig. Da har vi endelig fått vite det da, Sara. Ja. Blir det en gutt?
Og alt bra, men det ikke noe feil. Det det viktigste. Kjønn hadde egentlig ingenting å si. Nei, som jeg sa på starten av videoen, men det var sånn, når du får vite, så det sånn... Shit. Jeg vet, en liten gutt, altså. Jeg hadde så lyst til å si mye mer når jeg var der inne. Men jeg måtte bare filme noen sekunder som vi hadde tid til å filme, da. Så nå får jeg faktisk... snakka litt da. Det var, jeg vet ikke, det var bare når jeg så det, når jeg så bildet av, når jeg så det på skjermen, og jeg så at barna har blitt så big da. Forrige gang vi så Fokus, jeg kan sette et bilde her, det var forrige gang vi så babyen, så det sånn, det ganske stor forskjell fra det her til noe som faktisk liksom ligger og nesten sparker med armer og bein, og... Nei, det var nydelig. Det var nydelig. Jeg har vært kvalm og... Altså, jeg føler meg kjempelett da. Ikke noe... Nå jeg faktisk ikke nervøs. Nå skal vi bli foreldre på ordentlig. Yes, og det blir en liten gutt. Du klar? Nå skal vi kjøpe. Eller vi skal kjøpe ett plagg da. Ett plagg. Jeg vet ikke hvor vi skal. Jeg har ikke peiling på babybutikken, men Sara skal vise meg, så får vi se... Hvor skal vi nå? Vi får se.